Som dere vet, øving 4 er lagt ut for en god stund siden, og i den sammenheng så har jeg også laget et Excel-ark. Et Excel-ark som kan hjelpe dere. Det ligger på under øvinga på fronter. Et Excel-ark som kan hjelpe dere med å plugge inn alle tallene, for det at øving 1 dreier seg om tabeller. Og jeg har sågar skrevet inn tabellen her for dere, så dere slipper også det. Så der kan dere, ser dere hvordan dere kan anvende Excel til å regne ut en del statistiske størrelser. Så det er frivillig å bruke det, men det kan være en ekstra hjelp i stedet for, eller jeg ville sagt, i tillegg til Kalkis. Så hvis du gjør det to plasser og får samme svar, så er det sannsynligvis riktig. Og her kan vi gjøre oppgave 1, det er bare å regne ut forventninger, og e av x oppe i de andre, bruker variansetninger. Og vi kan regne ut at det er en gyldig sannsynlighetsfordeling og så videre. Oppgave 3 var som en tabell. Skal finne varians og forventning. Oppgave 5 det samme. Så her kan dere gjerne bruke det i tillegg til kalkulator. Da slår vi opp på side 201 i kompaniet. Og så skal vi se om det var tilfeldigheter, det vi så på i stad, om at forventninger til en stokastisk variabel som er binomisk fordelt, er 1 ganger p. Så skal vi faktisk utlede og begrunne det. Og det vi skal gjøre nå, nå skal jeg virkelig ta dere med bak CD-teppet igjen, 1 gang til. Fordi at det er sånne backstage-opplevelser som vi håper gir inntrykk på dere, slik at dere kan huske ting også om mange, mange år. Dere kommer til å glemme detaljene. Dere kommer til å glemme alle de små tekniske utregningene bak det her. Men jeg håper at dere absorberer en forståelse som gjør at dere husker dette her i mange år. Og det er som sagt forståelse på jakt etter, ikke husking og pugging. Så nå tar vi oss en liten tur backstage og skal munne ut med et resultat som er veldig kraftig og hensiktsmessig og arbeidsbesparende. Så vi skal regne ut forventningsverdien når vi har en stokastisk variabel som vi vet har et matematisk uttrykk, og det matematiske uttrykket er binomisk fordeling. Og det var det kompliserte uttrykket vi hadde i forrige time. Men nå skal vi gjøre en... Første vi gjør, det er å skrive opp hva x er. X er lik antall suksesser. Suksesser. Skriver kort versjon her på tavla bare. Altså, det er rett og slett antall observerte utfall av typen suksess. Men så kommer det store trikset da, som jeg er ikke sikker på om dere kommer til å huske på om 10-20 år, men jeg håper at litt av metoden står igjen. Nemlig, vi introduserer en hjelpevariabel. Og den kaller vi H da, for å hjelpe. Og HI, den har en splittet funksjon, 1 og 0. Og den er 1 dersom suksess i forsøk nummer I. Og den er 0. Altså at 1 hvis vi får finne et bilag med feil, og 0 hvis det ikke er et bilag med feil. Da er dere enige da at siden x-en, det er bare antall suksesser, og hver gang vi får en suksess, så hjelper variabelen vår 1. Men det betyr at siden x bare er antall suksesser, så er jo det her bare lik h1 pluss h2 pluss opp til hn da, hvis vi har n antall forsøk. Right? For enten så er det her da 1 eller 0 eller 1 eller 0, og da bare teller vi antall. Så dette er sammenhengen mellom x og h, hjelpevariabelen h.
La oss prøve å finne forventningsverdien til en sånn variabel. La oss bare se på ett forsøk. Ser kun på ett forsøk. Et enkelt forsøk, og la oss beregne forventningsverdien til HI. Det er altså forsøk nummer I, og det forsøk nummer I beskrives av hjelpevariabel HI. Det er to mulige utfall her. For det vet vi jo, det er enten 1 eller 0. Så hvis vi skal faktisk regne ut det der, forventningsverdien, så må vi bruke definisjonen av forventning. Men la oss bare gjøre det, da. For det er jo å skrive det veldig sånn. Det her er summe H I ganger PI. Nå skriver det litt. H lik HI. Sånn. Eller J må jeg kalle det her, da. For ikke J, sånn som dette. Ja, det blir litt klurete med notasjonen her, for jeg burde egentlig hatt en dobbel indeks her, men det skal ikke komplisere situasjonen med. Egentlig, hvis det skal være strikt matematisk, så burde jeg hatt en dobbel indeks der, men det skal jeg ikke komplisere situasjonen med, for det er teknisk matematikk. Men hovedpoenget er en forventning er på den formen uansett. For det vet vi jo at per definisjon så er I av noe det er lik summe over whatever, noe ganger vekt. Og for x-sammenheng, hvis x er lik noe, så er det her sånn xi ganger p av x lik xi. Og hvis vi ikke kaller den for det, vi kaller den for h, uten indeks da, for det bare kompliserer det her, i hi ganger p h lik hi. Det er jo dette som er definisjon. Altid. Men av og til så kaller vi ting x, eller ting, av og til så kaller vi den stokastiske variabelen x, og andre ganger så kaller vi den stokastiske variabelen for h. Og det er det sistnevnte vi gjør nå. Ok. Hvor mange sånne ledd skal det være i den summen? Hvor mange verdier kan h-en ha? Lille h, altså de verdiene som den stokastiske variabelen kan ha. Hvor mange verdier? To, ja. Det er 0 og 1. Så da tar vi først, så tar vi den verdien der, ganger vekta. Så la oss ta 0 da. Der. Og så ganger vekta. Det blir jo 0 uansett da, men la oss bare fullføre det. Hva er vekta til 0 da? Det er jo sannsynligheten for failure. Hva er sannsynligheten for failure når vi vet at sannsynligheten for suksess er P? P er jo suksessannsynligheten. Hva er sannsynligheten for at den er null? Og det at den er null betyr at da er det failure. 1 minus P, ja. Bra. 1 minus P. Pluss. Og neste verdi for H er 1. Og hva er sannsynligheten for at H-en er 1? Hva er vekta? Hva er vekta, altså sannsynligheten for at h-en er lik 1? At h-en er lik 1, det betyr jo at det er suksess. Og hva er suksessannsynligheten? P. Ja, ikke to strek, men ett strek. Enig? Så forventningsverdien til den hjelpevariabelen der, det er P. Forventning til X, for den vi skal finne, og så den her vi egentlig skal finne. Right? Det er den vi spør etter, det er den vi skal finne. Så det her det blir to strek under svaret da, etter hvert. Hva er sammenhengen mellom x og h?
Hva er sammenhengen mellom X og H? Hva er sammenhengen mellom X og hjelpevariabelen H? Hva er sammenhengen mellom dem? X er gitt ved... summen av alle hjelpevariablene. Right? For det at X-en er bare antall suksesser. For eksempel antall skårte mål da, hvis Tufte IL skal bli fotball. Antall skårte mål. Det er suksessen. Jo, men det er jo på for eksempel 10 skuddforsøk da, hvis de prøver å ha 10 skudd på mål i løpet av en kamp, hvor mange av dem faktisk går i mål? Jo, det er jo forsøk skudd nummer 1 pluss hjelpevariabel nummer 2. Altså det blir 1 hvis det blir mål og 0 hvis det blir utenfor. Og da bare teller, ja. Så sammenhengen mellom den stokastiske variabelen som vi egentlig er på jakt etter og hjelpevariabelen er dette. Så vi vet at x det er det samme som h1 pluss h2 pluss og helt opp til hn hvis vi har n forsøk. Og det her vet vi fordi at x-en er gitt ved hele dyret her. Det her er noen regneregler vi har lært om, så dere skal få slippe å slå opp på, for det slår opp for dere. Men hva har disse regnereglene der med det vi nå her ser på? Venstresiden er stokastisk variabel, da må også høyresiden være det. Og her har vi store bokstaver, så det er stokastiske variabler vi snakker om. Og hvis vi har en lineær kombinasjon av stokastiske variabler, for eksempel om vi har e av a gange x pluss b gange y, så sier den her at det er det samme som e av a x pluss b av e y. Right? Og nå har jeg lyst til å gjøre noe annet. Jeg har lyst til å skrive det her. E, og så sier vi at a er like 1. La oss se på det spesialtilfellet at a er like 1, for den er ikke så interessant. Ja, ok, vi kan bare følge med a like 1 og b like 1, det kan vi ha. A, altså h1 pluss b gange h2. Det er like a gange e av h1 pluss b gange e av h2. Så x-en er h1, og y-en er h2. Så det er jo denne 21-regelen vi bruker. Men som sagt, hvilken koeffisient er det som egentlig står foran her? A lik 1, ja. Og her er det a lik 1 foran. Og a lik 1, men vi gidder ikke å skrive 1 gange. Vi gidder ikke å skrive 1 gange, 1 gange. Det gidder vi ikke å skrive. Har vi 7, så skriver vi 7. Vi skriver ikke 1 gange 7, det er ikke hva vits. Og når gjelder den regelen der, er noen forutsetninger for den regelen der, eller gjelder den alltid? Altid eller forutsetning?
Så overgangen derifra til dit, da bruker vi den der alltid-regneregelen, som gjelder alltid for forventning. Men det er samme som forventning av eneren, forventning av toeren, forsøk nummer tre, og det endte forsøket, så vi en sånne. Og alle de er like. Selv om de stokastiske variabelen er forskjellige. Altså, H1 er ikke lik, H2 er ikke lik, H3 og så videre. Altså, at selv om, her er et bra kommentar, selv om H1 er ikke lik, H2 er ikke lik, H3, og så videre, så er E av H1 lik E av H2, og så videre. Og det er lik P. Så de har samme forventning og samme tyngdepunkt, og det har vi nå nettopp regnet ut ved hjelp av noe ganger vekt. Og forventningen av en ett forsøk av H hjelpevariabel er P. Og den karen her da, den er jo lik P, altså N ganger P. To strekk foran og to strekk bak. Konklusjon. For en stokastisk variabel x som er binomisk fordelt, altså x er lik bin np, så kan vi bare skrive opp at forventningen til denne stokastiske variabelen er bare m ganger p. Så nå har vi matematisk bevist dette her. For dette her, er det en setning, eller er det en definisjon? Dette er en setning. Og en setning, det må bevises. Og her er alt som foregår backstage. Og det er derfor jeg, som sagt, har lyst til å ha dere med bak scenen, for det er da faget får en djupere forståelse, det er da dere får en større teoretisk innsikt, og da vil dere i mye større grad forstå hva dere driver med, og dere vil også huske det mye lenger. Som sagt, jeg sa til dere tidligere at det er i mai 2001 så disputerte jeg. Det er nå nesten 14 år siden. Jeg husker så å si alt fra den disputasen, fordi jeg forstod hva jeg snakket om. Det er 14 år siden. Det er fordi at hele doktorgraden min var veldig mye sånn bak scenen, teori, altså en teoretisk doktorgrad som jeg hadde. Og det er det som er så viktig, at jeg kunne bare ha sagt at ja, for en binomisk fordeling så er x lik np. Så kunne jeg godt sagt at ja, hvis vi ser på den figuren som vi så på her tidligere, den der. Der var den. Så ser vi jo at det stemmer. Du tar bare n ganger p, så ser vi at det stemmer. Da har du i hvert fall rettferdiggjort det litt. Men nå har vi gått ett steg til. Jeg har tatt dere med gjennom denne reisen her, at ja, vi tok en hjelpevariabel. Det var et ganske sånn tricky greier da. Det må jeg innrømme. Og hovedpoenget er det her at x-en kan skrive sånn summen av disse. Så nå forstår dere litt hva som foregår bak scenen. Så da vil dere også enklere kunne identifisere en situasjon som har med binomisk sannsynlighet å gjøre, nemlig det må være to utfall. Det kan være en ja- og nei-spørrelundersøkelse. Altså går det en trailer gjennom en viss strekning i løpet av en 5-minuttersperiode? Eller, dere revisorer, er det bilag med feil her eller ikke? To mulige utfall. Og vi må også ha uavhengighet. Og det er dette som er så viktig for meg å presisere, at
Jeg har lyst til å ha dere med på en litt dypere forståelse. En ting til. La oss nå, når vi så godt i gang nå, så la oss gå på 203. Hvis alle slår opp der, 203. 203 i kompendiet. Så siden det var en sånn formel for forventning, da må det også være en tilsvarende formel for varians. Og der skal vi ikke gå gjennom alle detaljene, men vi skal utlede det her, gjøre en prinsippbevis på hvordan det her skal gjøres. Skal vi se. Da tar jeg ut det her. Og da spør jeg dere, la oss si at dere får en oppgave, kanskje det blir øving 5, who knows, og bevise at, og finne et uttrykk for, et generelt uttrykk for, variansen til en stokastisk variabel x, som vi vet er binomisk fordelt. Så la oss se hvordan vi skal gjøre det i prinsipp, uten å gjøre alle detaljene. Og da gjør vi det her. Varians. La oss bruke variansetninga, og det vi skal finne er variansen til x. Og det vet vi ved hjelp av variansetninga, at det er samme som x i andre, minus e av x i andre. Og dette er det vi bruker å kalle for variansetning. Var ikke det en av oppgavene i øving 4? Vi skulle finne variansen ved hjelp av variansetninga. Ja. Ok. Men e av x, det vet vi jo. Det vet vi allerede nå, er jo n ganger p, har vi jo funnet ut, og har vi bevist. Så det kan vi jo bruke. Så det eneste vi trenger, det er å finne den, og hvis vi har denne, så er vi i mål. Så, hvis vi ser da tilsvarende, så har vi at variansen til, og skal kalle det bare HI da, så bruker vi variansetningen på denne. Det er jo samme som E av HI i andre, minus E av HI i andre. Ja, eller forresten, den kan vi vente litt med da, for så vidt. Og så skal vi finne sammenhengen mellom disse her. Sammenheng. For det vi skal finne er var av x. Og da spør jeg igjen spørsmålet, hva er sammenhengen mellom x og h? Hva er sammenhengen mellom x og h? Hvis vi ønsker å uttrykke x ved hjelp av h, hva er sammenhengen? Yes, summen av h og x, det er helt riktig. Nemlig at x kan skrives som summen av alle hjelpevariabler. Jo, men da gjør vi det da. Det er samme som h1 pluss h2 pluss og helt opp til hn. Da har vi ikke få trulig da på en side, men jeg håper dere ser det likevel. Ser dere dette her? Men når vi har en linjær kombinasjon av varianser,
Og når jeg, ja, nå ser vi her nå, når vi hadde en linjær kombinasjon ved hjelp av EA, så var det bare å ta E på hver enkelt. Og det gjelder alltid. Men nå skal vi gjøre det samme her for varians, for det er den vi skal finne, sant? Du ser at metoden den samme. Vi setter inn for her, akkurat det samme. Men i stedet for E, så setter vi bare var. Så vi ser at vi kopierer metoden. Så på en måte her er det var. Vi setter nå, og her er det var. Så vi gjør akkurat det samme en gang til. Vi repeterer prosedyrer. Ok, så vi har var av den der. Da må vi sette inn for x. Det er var av en sum av stokastiske variabler. Og hva blir det? En sum av stokastiske variabler. Så hvis vi bruker den her da, så er dette på en måte vår H1, og dette er vår H2. Og hva er vår A og B i det tilfellet? Her nå. Hva er vår A og B? Hva er koeffisienten foran H1 her? 1, ja. Så A-en er 1. Og hva er koeffisienten foran H2? Det er også 1. Helt rett. Så da blir det bare A i andre, B i andre, men det blir 1 i andre, så det blir fortsatt bare 1, ikke sant? Så da blir det var av den ene H1 pluss var av den andre H2 pluss kovariansen. Pluss kovariansen. Dette blir komplisert. Så nå må jeg dessverre viske litt ut her da. Jeg håper det greit. Så da blir det her lik. Sånn. Fortsatt det der. Ok, det blir i hvert fall 1 i andre. Det gjør blaffen i, sant? For, da blir det, for det blir jo 1. H1 pluss variansen til H2. Pluss og så videre. Og så kovariansen. Kovariansen mellom H1 og H2. Hva er det? Hva blir det leddet her? Hvorfor blir det blir null, ja. Det er helt rett, men hvorfor blir det null? Hvorfor blir dette leddet, kovariansleddet null i vårt tilfelle? Yes, fordi forsøk er uavhengig. Og hvis den er uavhengig, det var det sterkeste kravet hvis du er verdensmester, da er du også ukorrelert, kovariansen lik null. Så vi har et overkill-krav, nemlig at vi skal ha det uavhengig. Alle hjelper variablene uavhengig. For det er ett forsøk helt uavhengig av det andre. Og et uavhengig forsøk, det er på en måte det overkill-betingelsen. Da er vi verdensmester, og da er vi i hvert fall norgesmester. Ja, men da slipper vi den kovariansen da. Kan bare glemme den. Så da blir det her bare en sum pluss opp til her, og så helt opp til var av HN. Akkurat som før. Fordi at vi måtte anta uavhengighet. Det trengte vi faktisk ikke her, faktisk. For den gjelder alltid. Men vi hadde antaget den her, fordi at det må være sånn for å helt tatt være en binomisk fordeling. Men faktisk, for å finne den her, så trengte vi ikke det her. Men vi trengte det her. Bare dersom, eller fordi xi uavhengig. Og så regner vi ut variansen. Jeg har ikke tenkt å ta detaljene der, for det kan dere gjøre selv. Kan se. Og da får vi etter noen få linjer med regning, så får vi n ganger p. Gange 1 minus, gange 1 minus p. Slik at den setningen her, som står på side 200 og... Ja, hva blir det? 204, hvis alle slår opp på 204. Så ser dere at vi har et matematisk uttrykk for variansen, det her.
Og det er en setning, og det må bevises, og vi har bevist dette her for dere nå. Men gangen vi beviser det samme, vi må ha hjelpevariabler her. Og så må vi bruke vanlig definisjon, for dette er definisjon av en forventning. Men varians, det er jo også en forventning per definisjon, men så bruker vi variansetninger, for det er den billigste måten å komme i mål på. Vi kan også bruke definisjon og komme til mål. Det er en alternativ måte. For det er fortsatt sånn at varians er en forventning av hva? Hva er varians? Forventning av? Error, ja. Det er forventning av error. Helt rett. Error opphøyd i? Andre. Yes, bra. Så vi kunne gjort det, og gjort det via definisjon, og ikke gjort det via variansetninga, men den veien her var litt billigere. Derfor så gjorde vi det. Og da kan vi spørre spørsmålet, ok, hva kan det her, dette var kult det her med elektrisiteten, Mikael Faraday, den var kul, men hva kan den brukes til elektrisiteten? Ja, det var kult å bevise her, teoretisk elegant, vi introduserte en hjelpevariabel, vi brukte regnereglene for forventning, vi brukte regnereglene for varians, vi brukte uavhengighet slik at korrelasjonsleddet forsvant, men hva kan det brukes til? La oss for eksempel se på side 205. Da har vi et eksempel. 205. Skal vi gjerne se at dette kan brukes til noe fornuftig, og dette er et revisjonseksempel. Så da slår vi opp der på 205 alle sammen, og så tar vi det eksempelet og ser at vi faktisk kan gjøre noe, bruke dette til noe fornuftig. Og det dette dreier seg om, det er revisjon, og vi antar at vi har et regnskap med 7600 bilag, og da begynner dette å bli så mye at det gidder vi ikke å gjøre. Da tar vi litt stikkprøver og sånne ting, men vi vil ha et anslag allikevel på hvor mye eller hvor lite feil det er i bilagene. Dette kan være et stort firma som har så mye bilag. Det kan for eksempel være Statoil. Og da er oppgaven følgende. Anta at vi har Enya, like 7600, jeg tar et eksempel. Og nå er jeg på side 205. Og jeg skriver opp bare det viktige og ingenting annet. Enya 7600 bilag i et regnskap. X er like antall bilag med feil. Og parentes av de 7600. Da er oppgave A. Hva slags fordeling har X? Det er et godt spørsmål. Hva slags fordeling har X? Betrakte situasjonen. Er forsøksserie. Hva ser vi? For eksempel 1. Hvor mange mulige utfall har vi? 2 mulige utfall. Altså, hvis vi tar et bilag fra urna, en lik 7600, så er det 2 mulige utfall. Det betyr at det bare er 2 typer av kuler her. Bare svarte og hvite. Det er bare 2 mulige kuler her nå, for enten så er det feilfritt, eller så er det ikke. Som sagt, vi teller ikke antall feil. Så det er bare 2 mulige utfall, og så litt tullete sagt, 2 typer kuler, det er ikke tullete engang, det er sånn det er. 2 typer kuler. 2. Er kulene like stor, like vekt, samme vekt? Ja, de har dem. Samme sannsynlighet for alle N forsøk. N forsøk, det betyr at N kuler, 7600 i dette tilfellet. Et forsøk er assosiert med en kule. Eller en trekning, om du vil.
Og så tre. Tenk på variansen nå. Når vi har uavhengighet, så forsvant det kovariansleddet som sto her, som vi nettopp visket ut, dessverre. Da forsvant det kovariansleddet. Nei. Da vil den ikke. Så bare husk på det her, at det var den uavhengigheten som vi må ha. Mellom ledda, mellom forsøk. Det redda den situasjonen, for da forsvant kovariansen, husker vi, når vi utledde variansen. Og det siste var det litt forsøket som egentlig ligger innebygget her. Vi har n lik 7600, altså et konstant antall forsøk. Så vi har kontroll på hvor mange som ener i urna. Og det er egentlig en A-oppgave som ofte er litt vanskelig å finne ut om det er den ene eller den andre. Men nå har jeg bare lært om binomisk enda. Men senere skal vi lære om både binomisk og Poisson-fordeling og normalfordeling. Og da blir situasjonen... Da har vi flere valg, og da blir situasjonen litt vanskeligere. Men ok, da vet vi at det er binomisk, og da skal vi finne e av x. Nå gjorde jeg litt omvendt, nå startet med matematisk grunntrykket, og derfor spør jeg det andre spørsmålet. Hva betyr e av x? Det er helt rett. E av x betyr forventning av x. Helt rett. Men jeg ville sagt litt mer. Men da vil jeg bruke det som står i oppgaveteksten, og det kan være enda mer presis enn det der. Det er helt riktig at e av x er forventning av x, men jeg har lyst til å si noe mer. Yes, det er riktig. Det er forventet antall bilag med feil av de 7600. Hvor mange bilag, revisorer, vil dere forvente av de 7600 som har feil i seg? Ferdig. Dette er nok så elegant. Nå slipper vi, hvis vi hadde hatt en tabell derimot, sånn som egentlig hele øving 4 dreier seg om, da må vi gå inn og gjøre sånn som vi gjør hele tiden. Nemlig hvis vi går inn og ser på et eksempel da. Her skal vi regne ut variansen til, jeg tror det var antall mål som Tufte IA hadde skårte per kamp. Da må vi gå sånn. Da bruker vi definisjonen som er liksom noe ganger vekta. Men vekta, P av X, det er oppgitt i tabell. Og da må vi. Bam, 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 bam. Altså mye regning. Og tenk da hvis vi har 7600 sånne. Da holder vi på mer enn en dobbelttime. Men se hvor elegant det er da. For vi har jo hele den teorien vi gjorde i forrige time. Introduserte hjelp på variabel. Brukte regnereglene for forventning. Brukte regnereglene for varians. Måtte bruke at de var. Derfor forsvant kovariansleddet. Når vi regnet variansen.
en linje. Så av de 7006 så forventer vi, det kan jo være litt variasjoner selvfølgelig, men vi forventer å ha ca. 380 bilag med feil. Forutsatt at vi basert på erfaring har funnet ut at sannsynligheten for et tilfeldig trukket bilag har 5% sannsynlighet for å inneholde et feil i seg. Når vi da har 7006 sånne, så bare ganger vi og får 380. En linje. Ja, skal vi finne standardavviket da? STD-avvik. Hva er sammenhengen mellom standardavvik og varians? Standardavvik, sigma av x, det er lik kvadratrota av variansen til x. Men hva er variansen til x når vi vet at x er binomisk? Så skriver vi ofte sånn da, bare for vår egen del. Vi trenger ikke gjøre det for min del, men for egen del. Skriver vi bare bin. For da vet vi at x'en er binomisk. Hva er variansen til en stokastisk variabel som er binomisk fordelt? N ganger P ganger 1 minus P. Setter vi inn det og får. N er 7600 ganger 0,05 ganger 1 minus 0,05. Setter vi inn det og får. SQRT av 19. Går det å bruke Google, ser dere, til å regne ut helt enkle tall? 4,4, så, tar jeg tilnærmet lik 4,4. To strek foran og to strek bak. Er det feil? Det er de som har sikkert gjort en feil, ja. Vi skal ta kvadratrot av 361, ja. Hva vi sa? Skal vi se. Du har helt rett. 361 ble det, du har helt rett. Og det blir 19, ja. Bra, flott. Det gikk faktisk akkurat opp her, og det blir 19. To strek foran og to strek bak. Ja. Varianten av x oppe i det andre blir sagt her. Hva skal vi svare? Han spør spørsmålet. Skal vi ikke ta variansen opp i de andre? Er det sånn, mener du da? Ja. Er det riktig? Nei. Det er ikke riktig. Så jeg svarer på spørsmålet. Nei, du skal ikke opp i de andre. Men jeg tror de vet hva du tenker på. La meg kommentere akkurat det. Svaret på spørsmålet ditt er nei. Det skal ikke være opp i de andre der. Så dette er riktig. Men definisjonen av varians, det er per definisjon summe x minus e av x i andre ganger vekta. Skriver bare vekt her. Der er det i andre. Så der er det oppe i det andre per definisjon. Men sammenhengen mellom standardavvik og varians, at standardavvik er bare kvadratrot av varians. Men definisjonen av varians, da blir den i andre der. Men det kan vi se litt på i øvingstimen. Men hovedpoenget er, se hvor elegant det her er. 1, 2, 3 linjer, ferdig. Skal vi sammenligne med det store slitarbeidet vi gjør i B-oppgaver. Hvis vi for eksempel nå i øving 4, mener jeg, så skal vi regne ut varians ved hjelp av variansetninger. Eller vi gjør det ved hjelp av ja, vi kan gjøre det for eksempel ved hjelp av variansetninger. Da er vi faktisk nødt å regne ut, og da er ting oppgitt ved tabell, husker vi. For dette her er jo tabellen, ikke sant? Det var en måte å oppgi det på når vi har tabell. Og når vi har tabell, da blir det fryktelig mer arbeid, for da må vi gjøre hele det greia der.
Og det mye regning, men der hadde vi bare Tufte skår jo bare maks 7 mål og takk og pris for det. For de har aldri skårt mer enn 7 mål. Og men tenk her da. 7600. Det har blitt en lang rekke. Nesten uoverkommelig i praksis. Men vi har den teorien som vi gjorde i stad, så gjør vi her på to linjer, ferdig. Med andre ord, det mye mer arbeidskrevende å drive med tabeller, men det derfor vi har datamaskiner, det derfor vi har Excel, skal jeg si at de kan hjelpe oss da. Men dersom vi har matematiske uttrykk, for eksempel at vi vet at X-en er binomisk, da gjør vi det kjempeelegant. Da er det lite arbeid. Så enkle 3A, hva det kjører vi kalte det, tabell, erfaringsbasert, mye arbeid. 3B, matematisk uttrykk, elegant teori og lite arbeid. Jeg blir her i neste time, begge neste timene, og hjelper dere med øving 4, så jeg håper at så mange som mulig kan være her da.